Yo, yes, da har jeg treffet på Levi, en ekte legende. Yes, amen. Amen. Glory to God. Yes, amen. Takk, Jesus. Yes. Amen. Yes. Glory. Takk for lov, Jesus. Yo. Jo, jeg var på sykkeltur, og så syklet jeg forbi, og jeg var usikker om det var Levi, og så syklet jeg tilbake, og det var Levi. Det var kult, ass, å få hilse på han og snakke med han. Og så helbredet han meg. Så da fortalte jeg det med mamma, og at jeg sliter med å få meg en dame. Så da helbredte han meg på det, og så... Ja, fortalte jeg at jeg har litt sånn tikk, så jeg beveger litt på armen og sånn, så fortalte han litt om han skulle helbrede, han er med over armen, sånn at, ja, så han er en kul, en grei mann.